Hei, jeg tror jeg har skrevet noe her, men det er så... så utydelig. For det kink i nakken! Et lite øyeblikk. Wow! Sannelig godt å komme seg ut litt! Hyggelig å være tilbake igjen, mine damer og herrer. Hei, hvor er du fra? Og du heter? Aladdin. Al-Adin! Hallo, Aladdin! Hyggelig å ha deg med i showet. Kan vi kalle Al eller bare din? Eller hva med Aladdin? Høres ut som... Kom da, Aladdin! Jeg må ha slått meg hardere enn jeg trodde. Røyker du? Nå kommer det deg, gjør det! Og unnskyld, Julius, gikk det bra med pelsen? Ja, til Pulf, noen årtusen siden sist, så gi meg pusselanken, ja. Det må jeg si. Du er jammen mindre enn min forrige herre. Enten det, så er jeg blitt større. Se på meg fra siden, synes jeg har forandret meg. Vent litt. Er jeg din herre? Riktig! Ikke dum mann der! Og hva ønsker du av meg? Den alltid imponerende, lenge innestengte! Ofte imiterte, Bjarne. Men aldri dupliserte! Dupliserte? Ånden i lampen!